Velkommen til podcasten Jobb med mening. For ikke så veldig lenge siden så fikk jeg et spørsmål, et veldig godt spørsmål, som jeg tenkte jeg vil tenke litt høyt rundt på podcasten. For det var noen som spurte meg, hvordan finner jeg ut hva jeg egentlig vil? Men egentlig så var spørsmålet litt mer sånn ærlig, hvorfor gjør jeg ikke det jeg egentlig vil? Og det er et spørsmål som jeg tror og egentlig vet at mange går rundt med. Det har jeg også gått rundt med selv veldig ofte. For det er ofte ikke sånn at vi mangler ønsker, tanker, håp eller drømmer om ting i fremtiden. Det er ikke sånn at vi ikke kjenner på noen av de tingene her. Problemet er ofte at det er andre ting som har en stronger pull, som bare er sterkere, rett og slett. Og det kan være litt sånn kjipt å innrømme for seg selv noen ganger, men de her behovene for trygghet, behov for sikkerhet, behovet for å passe inn, det er sånne sterke krefter som vi alle har i oss, og de kan ofte få lov til å overstyre de håpene og drømmene som vi går rundt med. Og problemet oppstår gjerne når disse tingene, altså behovet for trygghet, behovet for sikkerhet og behovet for å passe inn, får lov til å styre. For det som skjer da, er at livet begynner å krympe. Det blir litt mindre. Vi gjør oss mindre. Vi lever litt mindre liv enn det vi egentlig ønsker. Så den episoden her er svar på det spørsmålet. Ett av flere mulige svar på det spørsmålet. Nemlig, hva er det som holder oss tilbake fra å leve litt større liv? Hva er det som holder oss tilbake fra å bruke stemmen vår og fra å gjøre det vi egentlig vet vi vil og ønsker? Og ikke minst, hva er det som skjer hvis vi aldri gjør det i det hele tatt? For når det her behovet for trygghet og sikkerhet og det å passe inn får for stor plass i livene våre, så gjør det at vi kan stenge av våre egne talenter, vi stenger av ønskene våre, og hva vi egentlig er kapable til. Hva vi egentlig kunne fått til hvis vi bare hadde tørt å slippe oss litt mer løs. Og det gjør at vi lever små liv. Vi lever liv som føles mindre enn det vi egentlig er kapable til. Og det her har jeg vært skyldig i selv. Skyldig, litt sånn strengt ord. Jeg har gjort det selv, og det er veldig mange som gjør det. Vi holder oss selv tilbake. Men hva er det som holder oss tilbake da? Fra å ta den turen som du har tenkt på lenge, lære det språket du har snakket om så lenge at du har ønsket å lære deg. Eller kanskje du har en drøm. Hva er det som holder deg tilbake fra å følge den drømmen? Sånn ærlig, helt ærlig. Eller kanskje det handler mer om i hverdagen, bare det å ta ordet i et møte og si hva du tenker på. Hvilke tanker er det du har om det her? Hvorfor holder vi oss tilbake når vi egentlig har mye mer å bidra med enn det vi viser? For et spørsmål til deg. Hva hvis den ekte stemmen din aldri blir hørt her i verden? Mange lurer på hvordan de skal finne sin egen stemme. Litt sånn, hvordan vet jeg hva jeg egentlig vil? Og det er en av livets store mysterier. Det er en av livets største spørsmål. Og det er ikke ett sånn konkret svar på det. Og det er en grunn til at ingen har funnet ut den fasiten. Men det finnes jo svar på det. Men de svarene er ofte individuelle. Men det er også en sånn kjerne i det som stemmer på tvers. Men en ting det handler mye om, det er det å ta eller tåle litt risiko,
Det å ha mot, vise mot, og det å våge. For du finner stemmen din når du våger å følge det du kjenner, sånn inside. Det som du vet bare egentlig er det riktige, før alt det andre kicker inn, før alle de andre indre stemmene, den selvkritiske indre kritikeren slår til, som du sikkert er kjent med, som veldig mange andre også er kjent med. Men en utfordring er jo at det kan ta tid å finne den stemmen. Det er ikke sånn at den lyspæra bare går av sånn automatisk bare fordi vi setter av 2 minutter til å se innover hva det jeg egentlig vil. Det kan ta litt tid, men den beste måten å finne det på, det er litt sånn som hvis du skal lage en sånn skulptur av på et eller annet vis. Det er ikke nødvendigvis gjort på 20 minutter eller en halvtime, men du jobber litt med den over tid, og etter hvert så ser du at det tar form, og så blir det kanskje til noe litt annet enn det du tenkte i utgangspunktet. Men poenget i det er at ja, det kan ta tid. Men du, det handler også om å våge å si det du tenker, med empati. For eksempel hvis du kjenner på det på jobben at jeg blir ikke hørt, jeg blir ikke sett. Ok? Men det handler om det å våge å si, eller å dele tankene dine også, med empati. Ikke at alt skal være på impuls og bare blurte out hva enn vi tenker på. Men du, hvis du kjenner at du egentlig har noe å bidra med, og likevel holder deg tilbake, hvorfor det? Hvorfor gjør du det? Helt ærlig, hvis du bare er helt ærlig med deg selv. Og der begynner du å finne svarene. Det å våge, bare det å våge å være ærlige med oss selv, om hvorfor vi ikke lever det største livet vi kan leve. Vi gjør hele tiden livene våre litt grann mindre hver gang vi ikke stoler på oss selv. Og du, noen ganger så var det nettopp det som trengtes der og da. Altså, why not? Kanskje det var det, at det noen ganger det var nettopp din stemme som hadde trengtes. Men så bare ble det ikke noe, fordi du valgte å ikke si noe, eller du valgte å ikke gjøre noe. Og det er litt sånn at selv en stemme kan endre ganske mye, for det finnes en studie som viser at hvis bare en person i en gruppe var uenig med majoriteten, så skapte det langt flere perspektiver, flere forslag og flere nye ideer, uavhengig av om argumentet var bra eller ikke. Det var ikke poenget egentlig. Det var bare det at noen sa noe annerledes, og det trigget en litt annen dynamikk i gruppa. Og det her betyr ikke at du skal kverulere, som sagt, men det sier noe om hvordan vi mennesker fungerer i grupper. Og ikke minst det viktige her er jo den forskjellen mellom å sitte igjen med den følelsen av en sånn håpløshet over at jeg blir ikke sett, jeg blir ikke hørt, eller jeg turte ikke. Forskjellen mellom det og det å kunne si at du, jeg sa det jeg ville. Jeg sa det jeg tenkte på. Den er enorm over tid, den forskjellen der. Fordi du hele tiden da tar noen små steg i retning av det som kjennes riktig for deg, eller du går andre veien. Hvor livet blir mindre, den ene retningen, og så blir det bitte litt større den andre retningen. Men det å bli sittende inne med noe og ikke våge å være den du er fordi du vil passe inn, eller fordi det kjennes tryggere der og da gjør vi livet mindre. Og vi skaper livet vårt hver eneste dag. Vi er ikke bare passasjerer, vi er ikke en brikke i andres liv. Vi har aktivt muligheten til å påvirke hvordan livet vårt blir. Hver eneste dag, hver morgen vi våkner, så har vi muligheten til det. Men ofte så er det frykt som holder oss tilbake. Men problemet er at frykt opptrer som fornuft, og det opptrer som logikk. Og det kan høres ut som at
Ja, jeg har lyst til å fikse på det, men jeg er litt for gammel. Det er for sent for meg, skjønner du. Jeg har lyst til å gjøre noe med det, men jeg må bare vente på riktig mulighet. Ja, jeg skal gjøre det, men jeg må bare lese meg litt opp først. Jeg må ta det studiet først, eller jeg må bare bli litt bedre først. Har du noen gang kjent på noen av de der? Som om vi må ruste oss opp før vi får lov til å leve in the first place. Og du, det høres jo veldig logisk ut, men det er ofte bare frykten som snakker i deg. Det er frykten som sier at du får det ikke til. Det er for sent for deg. Hvem tror du at du er? Så det som høres ut som fornuft på overflaten, det vi tror er fornuft, er egentlig bare frykt forkledd som fornuft og logikk. Og det gjør at vi utsetter, vi avventer, og vi lar være. Vi velger det bort. Vi velger det aktivt bort hver eneste gang vi ikke velger å gjøre det. Og når vi gjør det, så velger vi også bort oss selv. Og vi lar frykten få styre. Og det verste med det er at vi ikke alltid skjønner at det er frykt, men vi kaller det fornuft. Men det finnes en del av deg der inne som egentlig vet det. Den merker at den blir valgt bort. Og det er den blir litt mindre hver eneste gang. Du kjenner det, om du kjenner det i magen, om du kjenner det i brystet, eller om du kjenner det i hodet, eller hvor du kjenner det. Men det er sånn vi over tid, sakte men sikkert, mister vår egen stemme. Og det gjør at det blir vanskeligere å finne tilbake til den. For du kjenner det når du har valgt deg selv bort. Men du, det her betyr ikke at det er håpløst. Selv om du har gjort det mange ganger, selv om du gjorde det i går, eller om du har gjort det i flere år, det kan fikses. Og det kan fikses her og nå, med å bare starte med det her og nå, ved å ta et bevisst valg. Det er sånn det starter. Og det handler om å lære å gjenkjenne frykt og tvil og usikkerhet når det dukker opp, og forstå hvorfor det er der. Og da ikke kalle det fornuft eller logikk, men gjenkjenne det for det det er. Noen ganger så kan det være selvfølgelig at det er fornuftig, men ofte så er det frykt. For funksjonen til den frykten og den tvilen og den usikkerheten, det er å holde deg trygg. Men du kan velge hvordan du forholder deg til det. Du trenger ikke å leve etter det, bare fordi frykten snakker i deg. For hvis vi alltid velger tryggheten, så vil livet føles mindre over tid. Og det å leve et ulevd liv er noe av det tyngste vi kan bære på. Som Carl Jung sa i en eller annen form, jeg parafraserer, jeg tror i hvert fall det er Carl Jung, det at the greatest burden of a child is the unlived life of a parent. Det ulevde livet. Og du, det her handler ikke om å ta noen sånne hodestups sjanser. Det handler om å våge å gå for det du egentlig vil, og det å finne noen bærekraftige måter å gjøre det på. Noen måter som gjør at det fungerer innenfor de rammene av livet ditt som det er i dag, men at du bare kanskje tar noen andre valg fremover, som er mer in line med hvem du kjenner at du ønsker å være, hvem du ønsker å bli. Og det å lære å skille mellom frykt og fornuft, og gjenkjenne den når det dukker opp, mellom det å leve et liv som føles lite, et liv som føles stadig mindre, og det å begynne å leve et liv som hele tiden føles bitte litt grann større, basert på de valgene du tar. Så kanskje det viktigste spørsmålet er, hva kan du gjøre akkurat i dag for å leve litt grann større? Og hvis du kjenner at du ønsker mer klarhet til å komme i gang og bevege deg dit du egentlig vil, så er du
mer enn velkommen til å ta kontakt med meg på meningsfulljobb.no for en samtale. Del gjerne den episoden her med noen du bryr deg om. Tusen takk for at du lytta, så ses vi i neste episode.